at de skal bli best i verden. Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Ja! Ja! Teamwork hjemme hos oss i huset til familien Ingebrigtsen, det er det som har gitt det store løftet dette året. Heng på! Kom igjen! Det er familiens bauta. En dedikert pappa som trener barna sine knallhardt mot de store mesterskapene. Den hadde han vunnet hvis han ikke hadde. Satan, altså. Men jeg gir ikke å se trøtt syne på trening. Jeg gir ikke å se de der røde øynene dine. Det er ikke alle som skjønner hva slags liv de lever for å klare å oppnå det de oppnår. Der kommer Jakob! Kom igjen, Jakob! Det var det galleste. Vi snakker fortere siste halvdelen.